Jøss, Katrine Lilløy. Er det av kjærlighet til barnet, og at det er godt for barnet, at omskjæring av gutter har skjedd i flere tusen år? Tull. Gutter omskjæres fordi det står i skriftene. Guds plan, Guds forordning. Punktum. Så kan vi diskutere om praksisen bør endres på grunn av at de medisinske kjensgjerningene tilsier en endring, eller på grunn av at samfunnsforholdene har endret seg, og at vi da har et annet syn på barn som rettighetshavere heller enn foreldrenes eiendom. Foreldrenes eiendom, slik barn ganske klart er blitt betraktet som ned gjennom historien. Det betyr ikke at ikke foreldrene har elsket sine barn til alle tider, men det betyr at det har vært og er stadig et behov for å redefinere innholdet i denne kjærligheten. Det burde også Katrine Lilløy skjønne.